Det er et stort patruljemission i dag. Vi kan gå gjennom mye skau, mye område. Vi kan få kontakt overalt, så det er viktig at alle sammen er skrudd på og passer sine zoner. Rekkefølgen vi kjører i kveld er Nixxen Point, Kenny, Noen som R2 og Aizen som 4. Som 4 så er det greit at du bærer med deg både slams og claymores faktisk. Jeg har 2 slam og en claymore at the moment. Jeg skal vise deg hvordan slams funker før vi starter, så skal du også få lov til å teste de, så du vet det. And they're following us, bastards. Hi guys, this is Lima 3, I guess. Yep. We can actually just illustrate to you guys how we've been operating in Lima teams earlier. We've got some very few basic drills. Some of you have been through it, and some of you haven't actually. And the basic thing is a Lima team is divided into 2 buddy teams, Alpha and Bravo. And we use these buddy teams when we do bounty Overwatch or whatever we do. Beyond that, we also organize quite quickly and effectively when we want to form up, and we use a marching order, which is based on a number system. If not ideal, the template we often use is that the Alpha Buddy team will include the point man, which in our case is Nixxen. Lima 2, let's form up looking north. Just stay very close. So we'll do Nixxen up front. He's called Point. The team leader is number 2. He's and he also fills into Alpha. The reason the team leader is number 2 is because during bounding Overwatch, you want him up front, but not, you know, at the very front, because that's the most dangerous position. But he's up front, so he can actually see what's happening, and he's, you know, switched on. Number 2, of course, has the area of responsibility to the left-hand side of the patrol, which you'll also see in action once we change our formation. Number 3 is, in our case, Noen, and is also the RTO, and also the second in command. He's number 3 because it's a logical place for him. He's in charge of the Bravo buddy team. He's a bit back, so if Alpha goes down, they've still got some command elements there. And he's also close to the team leader, so if the patrol makes a halt, the team leader could easily just turn around and talk to his 2IC, who's also his RTO. And finally, there's number 4, the rear guard, Tail also called, who fulfills the obvious important role of guarding our backs, and he's also the last man in the Bravo buddy team. Again, very simple. In movement, Point looks forward, number 2 looks left, number 3 looks right, and number 4 has responsibility rear, and you know, he'll look behind him every now and then, however the terrain permits. Let's walk around. Let's do a circle around Lima 3 here. Just walking pace. Now the team will always be watching its area of responsibilities. The whole idea is that you just look at your point man, the guy in front of you, and based on that you'll know where to go, where to look, what you're supposed to be doing. If for whatever the reason we get into a situation where we gotta call a halt or an all-round defense, we'll call for it. We'll go freeze or halt depending on the situation. So we go halt, and I'll go for all-round defense, and the team will just smoothly slot into the zones they're guarding. So I'll go as number 2. I'll go looking to the south. I'll just base myself on where Nixxen's pointing, and we'll form a small square. Call in. So 1 set. 1 set. 2 set. 3 set. 4 set. Everyone set. We're ready. Ready to kill. This translates very easily also when we go into bounding Overwatch or when we enter a contact situation, because we will form up
try to orientate ourselves towards the contact and engage it. And the way we do that is by adopting a broad formation. So let's go out on a wedge, oriented just west. And it's very simple. As number 2, I'll just go on the left-hand side of Nixxen, my point man. Number 3 will go on the right-hand side, and number 4 will go on the far right side. Boom. This is the basic formation we use when we got a contact. We'll orientate this towards the contact. If we get a contact, Alpha is always the first team to move. Alpha is the team leader will be the guy calling out any directional changes, but beyond that, it's pretty open. And we're not here to do perfectly lined up formations either. They're supposed to be kind of rugged, kind of safe for stray MG fires or whatever. Now let's just break formation. The reason we use this, and the reason I do it in real life, or did it in real life, is manifold. It can be easy to overload yourself as the team leader. You take on too many responsibilities. You want to be RTO, you got to be point man to show everybody where you're going. You have to do this, you have to do that, and it results in being overloaded, taking casualties, and yeah, getting in a shitty situation. You've doubtlessly experienced it when playing Arma. Team leader goes up front, gets shot. The rest of the guys just standing around. Whoa, what the hell are we doing? Happens all the time. I'd like us to run through the contact drill, just to do a very quick bounding overwatch, and we'll do Lima 2 first. Sounds good? I think we're a bit rusty, so let's see what happens. Yeah. Okay, Lima 2, let's form up on Nixxen, heading west. So you guys got it all now? Good. Did you pay attention? Yeah. We're Alpha to this mission. I'm Yeah, thinking. you and Android. Me. Ok, Lima 2. Øyne på. Husk, vi trekker alltid vekk ifra Fi. Vi skravler mye borte. Kontakt sørvest. Løp! Klikk! Hold inn når du er ute. Alfa sitter. Bravo kommer. Boom. What? Okay, exercise done. That went pretty well. We've done it a bunch of times. This is the first time tonight. And Lima 3, Android, enjoying time. Yeah, it's always. Did you reset the area? It's ready. Right, Calvin. What? Kenny, jeg tror jeg må slå av PC-en og få litt støv fra vifta, for den tar helt av. Ja. Det var fort til meg. May want some spacing with. Jesus. Jeg tror det var veldig bra. Korte bounce, kort og effektivt. Det er fint. Vi tar
kontakt med radio etterpå. Bare før mission start, det fikser vi. Ja. Nei, jeg har trent litt, så jeg har satt opp makros og sånt. Ja, det er gjort. Makros? Aizen, your channel climate timed out from the server. Der har de kontakt. Hva skal vi gjøre? Ja, det var han Helmo nede, så han bruker tid på å komme seg opp. Da er det ikke... Der burde jo sånn sett alfa rykke ut først uansett. Fordi... Jo, det. Han tok sikkert initiativ for ingen andre som begynte å rykke ut. Jeg synes det er tøft å bruke l.a.m.s, men man driver ut av det i tillegg til vanlig. Det er det. Nei, altså, når vi trakk ut nå når vi gikk, så var det Aizen skjøt på den. Ja. Det er rett og slett bare ikke reload. Det er... Ja, altså, jeg vet ikke at det hvis det var ferdig. Men... Det er jo egentlig mest ikke men for Lima 2 så fikk de kontakt av siden. Og så tar de rett og slett og snur seg, og Alfa tar det, og Alfa eller Bravo. Because you can't just run in the field, get some more ammo. Yeah, with a machine gun, I think one clip could last me about a minute full on fire. Yeah. Got like 3 round bursts. Watch out, Jeep incoming. Did someone get hit? Yeah, someone got Yep. hit. Fucking Muppets. Diba-dee-da-doo-dee-do-do. So, That damn new steering mechanics. Ok, jackass. la oss snakke litt radio. Jeg er langt fra noe ekspert, jeg er en novise, men mye exposure til det hele har gitt meg ganske mye grei trening. Det er et par grunnleggende prinsipper som går i radio, og det er selvfølgelig at hvis du snakker på radioen, så er kanalen opptatt. Hvis noen prøver å snakke samtidig, så er det ingen som vil høre noe, ikke sant? Halv duplex. Det er vi med på, yes. Derfor er det viktig at vi bruker over, vent og break og sånne qualifiers når vi snakker. Og det er også viktig at vi sier hvem mottaker og sender det. Så grunnleggende prinsipp vil være at jeg kjører ut Noen, Kenny, over. Kenny, noen, hører deg, over. Kan du gi meg en nåværende posisjon, over? Ja, det er mottatt. Standby. Kenny, noen, nåværende posisjon er 1013-005. Copy that. Kenny out. Det som skjedde nå var selvfølgelig at han fikk posisjon. Han ba standby. Det betyr at ingen andre bryter inn over linja, for at han venter jo på at han skal til å svare. Driter i Aizen, seriøst. Sorry, det tror jeg var smoke. Han sender tilbake igjen, og sender ballen til meg ved å si over, selvfølgelig, ikke sant? Dette er egentlig piss basic stuff. Jeg svarer, jeg sier copy. Vi har en forskjell på copy og roger. I det norske så heter det forstått og mottatt.
Copy bruker du hvis du har hørt meldingen. Du har kanskje skrevet ned koordinatene som blir gitt, men du har ikke internalisert det, du har ikke forstått det nødvendigvis. Du har ikke sett på kartet hvor det er, du bare har det, ikke sant? Da sier vi copy. Slik som denne situasjonen her var nå, så ga noen meg en koordinatrekke. Jeg skrev det opp. Jeg vet ikke hvor det er ennå, men jeg fikk i hvert fall, copy that. Nå er vi ferdige, ikke sant? Nå har jeg fått det over. Hadde jeg sagt Roger derimot, så hadde jeg forstått hvor han var, og ville agert på det. Du kan bruke Roger når du er on the move, som det heter seg i den her fantastiske Generation Kill-serien, og så videre, og så videre. For det var jo en veldig bra TV-serie. Ja. Nixxen, Kenny, over. Kenny, Nixxen svarer over. Nixxen, hvor mange folk har du med deg, over? Vi har 5 stykk. Over. Kan du bekrefte det? 5 paks, over. Totalt sett 5 paks. Over. Det er mottatt. Slutt. Out. Igjen, vi bruker erkjenn eller bekreft hvis du ønsker at noen skal dobbeltsjekke tallet, eller rett og slett vi kaller det readback på engelsk. Det kan av og til være nødvendig. Typisk når du gir koordinater eller andre elementer. Faen, jeg ble bare helt slått ut av den 203-en her. Jeg mistet hele konseptet. Hva er det egentlig vi lurer på? Hva er det vi vil vite for noe? Jo. Når du sa, altså du har over vent og break, men vent er jo relativt norskt. Det er engelsk ord for vent. Så er det bare standby det da? Standby eller wait out. Det er standby out og wait out, ifølge denne. Ja. Holder ett singelord. Du sier det, og så sier du så klart out eller over. Ja. Ja. Jeg sa standby over, for jeg kommer til å snakke om bitte litt. I stedet for out som betyr jeg er helt ferdig. Ja, når du sier over, så som jeg forstår det, så gir du kanalen over, rett og slett. Ja, men samtalen vår er ikke ferdig. Nei. Vi bruker ikke over og ut da. Nei. Det er out over. Eller? Jeg tror ikke vi skal bruke det. Jeg tror vi bruker bare over, og så er det opp til neste mann til å enten fortsette å prate eller ikke prate i det hele tatt. Vi sier ikke over og ut. Det er så Fleksnes. Ifølge e-book så hørtes det veldig dumt ut, og han nekta å bruke det. Ja, men det er e-book da. Over og ut. Hvor blir jeg serb? Her er jeg. Dette er mannen som passer ryggen vår. Betryggende. Å faen.